jeg på puppen. Hei folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag sitter jeg her med Ingrid. Og vi har tenkt til å filme en video hvor vi tar på inkbox-tatueringer. Jeg har egentlig aldri sett noen norske folk har gjort det før, jeg har bare sett sånne engelske folk. Jeg har sett masse norske folk som gjør det her da. Vi har i hvert fall kjøpt det her, Temporary Bad Decisions. Det er tatueringer, sånn som den her jeg har her, bare... Dette her, den tegner jeg selv, og det her er sånn... Du ser helt fucked up, men i hudet er faen meg et vridd. Ja, same shit, ok? Fuck you. Men i hvert fall, det her er sånn forhåndslagt design. Vi har på en måte designet det selv, for det er en tatuering vi skal ta. Men vi vil bare se hvordan den ser ut før vi tar den. Så den varer i 8-18 dager. Og det er sånn at når man tar den på, og så når man tar av den skitten man skal ta, så er den helt bleik. Og så innen 36 timer, så har den liksom developet. At da er liksom tatueringen her. Og det var det som skjedde med den her. Den her var jo helt bleik når jeg tok den på, men så ble den fin etter hvert. Made with natural ingredients. Ja, det håper jeg virkelig. Ja, ikke sant? Ok, inni her så har vi en klut. Er ikke det litt? Par med handsker, for at vi ikke skal bli... inka på hendene. Den er speilvendt nå, men det står lev mens du lever, og det er det vi har tenkt å tatovere når vi blir 18. Og instructions. Tung den. Og en wipe med alkohol. Så egentlig så skal man legge den her kluten i mikrobølgeovnen, men vi har ikke noe mikrobølgeovn, så vi velger heller å bare fylle opp hele vasken med varmt vann, og så koke dem i stedet. Hva skal vi gjøre nå da? Nå må vi se på the instructions. Peel the white backing off the inkbox to reveal the adhesive. Så nå tar vi bare og fjerner den. Vi må ta på handskene forresten. Herre. Er det jo doktor? Yes. Stick the inkbox to your skin, stick it side down. Den skal du ha lev mens du lever, eller lev mens du lever? Denne veien. Så lev mens du lever oppover. Nå ble den der. Greit, nå kaster vi oss ut i det. Ja, jeg bare gjorde det. Og så ta det svarte av. Så nå skal vi først ta den alkoholtingen. Så skal vi dabbe den her. På the navy blue. Dab, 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 dab. Og så skal vi holde firmly for 15 minutter. 15? Ja. Er du stygg? Men det er firmly da. Åh, jeg tror vi feilet skikkelig, ass. Tror du? Ja, fordi den er kald. Den skulle være varm. Ja, men den blir varm av hendene våre. Den skal være kjempevarm, liksom. Nei, den skal ikke det. Vi skal ikke brenne oss, Magnus. Vi skulle ikke koke den. Det er jo ikke egg. Du koker egg, du koker gluter. Sorry, ass, men det er ikke greit. Jeg skal ta på en fake tan i morgen. Tror du det går bra? Jeg vet ikke, sikkert. Nei, vi får se. Nå kommer vi tilbake om 15 minutter, og så... Nei, vi synger en sang. Ok, da synger vi en sang. Ok. We sing a song for 15 minutes. That is how I know you go. I lost it! You lost it? You ran away from me! Oh no! Fun fact om meg. Har jeg noen fun facts? Nei! Get to know Ingrid! Jo! Ok. Favorittsangen min er Camilla og Tyven. Av Morten Harket. Jeg har en hund som heter Ludvig. Og jeg har en hund som heter Rio. Ludvig er mye fin, ja. Nei! Hang oss! Du klarer dette her. Dine lange fine tær. Jeg hater tær. Åh, god, Magnus, det er ikke farlig, Jesus. Jeg trodde ut igjen. One minute to go. One minute. And we will be done. One minute to go. And we will be done. And we will be done. Og så skal vi dra den av in the direction your hair grows. Jeg drar den her. Men det gror helt forskjellig. Ja, men da bare drar den under meg da. I'm nervous. Litt stakk til Minecraft. Oi, den ble jo helt skjev! Oi! Det går bra da. Jeg må vente på å se min, for jeg synes sikkert det er jævlig. Den er faktisk helt loka. Er det riktig vei? Min er det. Men din er helt feil.
Du tok en feil vei, Ingrid. Nei! Jeg skulle ha andre veien. Ja. Ok, da går vi og dusjer, så kommer vi straks. Ok, så det som er greia er at ja, min ble litt sånn skjev og litt utydelig. Og min ble rett og slett bare fucked. Men vi får se hvordan det blir når de developer over 24 timer eller 36. Det kunne jo variere litt fra personlig situasjon. Ja. Vi blir litt update etter hvert. Vi tenkte også å vise dere hvordan man gjør det med freehand ink. Det er som man tegner selv, og det er det jeg har gjort her. Det Ingrid tegner her nå kommer jeg også til å filme da, så... Da er det vel egentlig bare for deg å kjøre i gang med å tegne da, Ingrid. Oh, ja da. Og det som er at når man har tegnet den, så skal den sitte på i en time, og så skal man vaske den av. Så developer den på samme tid som denne her. Ok, så nå har jeg og Ingrid tatt hver vår. Ingrid har tatt Time, jeg har tatt Be The Change. Og skal vi være ærlig, så likte vi den best. Ja. Nå har vi ikke sett hvordan resultatet blir på disse enda. Og så er det mye morsomt med freehand, for da kan du bare designe hva du kommer på. Ja, og gjøre hva du vil, liksom. Ok, så nå er det litt under en uke siden. Jeg tok tatueringen, jeg har dessverre ikke fått filmet Ingrid, fordi at vi rett og slett ikke har tid, jeg har ikke hatt tid til å filme hvordan tatueringen ble etter 2-3 dager, men jeg tok et bilde som jeg kommer til å sette inn her. Så det er sånn tatueringen ble, hvordan den utviklet seg, når den på en måte begynte å fade. Som dere ser så har tatueringen fadet en del nå, men den syns jo fortsatt veldig, og den her... hvor det står Be The Change, har rett og slett bare... Den var veldig sterk i kanskje en dag og, eller to, og så ble den bare helt borte. Og den bjørnen er i hvert fall helt snart veldig borte, i hvert fall. Men alt i alt så er jeg veldig fornøyd. Jeg har jo, det er mange som har spørt meg sånn, oi shit, har du tatt tatuering? Fordi jeg trodde den var ekte. Og den ser jo veldig ekte ut, eller jeg vet ikke hvordan ekte den ser ut nå, men den så hvertfall veldig, veldig ekte ut før. Og jeg var veldig, veldig, veldig fornøyd med den når den begynte å fade, så den ser ikke så veldig bra ut nå lenger. Ok dere, så nå sitter jeg og redigerer den videoen her, og jeg tenkte egentlig bare å gi dere en update på, ja, hvordan den tatueringsgreia har utviklet seg. Ja, for jeg har nemlig fått tidenes utslett der den tatueringen var. Jeg satt og gnidde litt på det i går for å prøve å fjerne tatueringen, fordi det tålte obviously ikke min hud, men... Da ble det egentlig bare verre, og verre har det blitt. Det klør som bare det, det står på en måte, man ser ikke så veldig godt, men det står på en måte ut av huden min. Det bare klør noe inn i granskeven mye, og det er jo ikke akkurat veldig pent å se på sånne røde striper nede der. Men den freehand inken derimot har på en måte ikke reagert på i det hele tatt. Den har jo her og her, og det har gått helt fint, men den der som man kjøper, den der som jeg kjøpte og satt på selv, den reagerte bare huden min noe kraftig på, og det ble bare rett og slett skikkelig utslett der. Så om du har sensitiv hud, så anbefaler jeg ikke den der kjøpegrad, anbefaler den freehand tingen, for jeg tror kanskje det er litt sånn forskjellige materialer i de, jeg vet ikke, men tatueringen og sånn var fin et par dager, og så bare plutselig begynte den liksom kroppen min å på en måte dytte ut det blekket, så i går så kunne jeg på en måte rive av flak da, av huden min som var farget på en måte, og det var ganske ubehagelig og ekkelt. Og det er liksom akkurat der vorteksen var. Det var i hvert fall det jeg hadde for denne videoen her, dere. Husk også å adde meg på Snapchat, og også adde meg på Instagram. Snapchat vlogger jeg litt daglig, og legger ut updates av noen videoer og så videre, så husk å adde meg der. Dere må også huske å like, og gi en tommel opp nede under videoen om du likte videoen, og gjerne også abonner på kanalen min, så blir jeg superglad. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!